Oslo Philharmonien 100 år I 2019. Og gjennom hele sesongen så skal vi feire musikken og den felles lytteopplevelsen. Og skape positive musikalske opplevelser for et publikum som vanligvis ikke oppsøkte konserthuset. Velkommen alle sammen tilbake. Jeg håper at dere har hatt en fin sommerferie og klar for 100-årssesongen vår. Og vi begynner med å reise ut I nabolag over hele Oslo. Logistikkmessig, jeg synes det, så har jo Oslo Philharmonien en lang tradisjon for å gjøre utendørskonserter. Det er en del av arven vår. Stor frustrasjon ved å ha utekonserter jo det at det tar lang tid å rigge opp en scene. Det et svært apparat rundt. Og så finner Gisle denne trailerscenen som sier Denne scenen her, den får vi på en semitrailer. Den rekker vi å rigge på en dag og kan dra med oss til tre bydeler I løpet av en helg. Når vi fant den, så skjønte vi at her har vi muligheter å nå mange flere der ute hvor de bor. Det jo karakterisert som tre festivaler på tre dager på tre steder. Jeg hørte om det første gang. Da tenkte jeg det var galskap. Jeg synes alltid det gøy å komme ut på litt nye steder. Spille med litt forskjellige artister enn det vi kanskje vanligvis gjør. Også samtidig få vist noe av det vi liksom på en måte driver mest med. Da. Jeg tror det første gang vi virkelig har spilt et så bredt utvalg av repertoire. Alt fra Beethoven og Stravinsky, ordentlig klassisk orkesterrepertoire, til et innslag av indisk musikk og med artister som Hkeem og nummer 4. Det kjempegøy. Lyden av trafikk er lyden av musikk jeg hører hjemme her. Når man jobber med gjestartister fra pop-sjangre I et symfoniorkester, så trenger man noen som kan oversette det musikalske uttrykket. Og det en utfordring. Det ikke så veldig mange som gjør det veldig bra. Men Eivind Buene en av dem. Jeg har laget noen sånne dummies med sånne synth-orkester. Og her partiturene. Ja, ja. Piano eller et keyboard. Da, og så det her. Og dette det morsomt, for det tar veldig lite plass I nota. Men det jo her det flest folk. Da, for det sånn 12 førstefeller, 10 andrefeller. Wow. 8 bratsch, 6 celli, 4 kontrabass. Så det liksom, nesten liksom paradoksalt at orkesterkonsertene som såkalt liksom lette, skal være uhøytidelige, og man tenker liksom at det lett å programmere det. Men det jo helt motsatt. Det krever virkelig detaljkunnskap og følelse. Det noe sånn helt utrolig, den der energien som må til for at ok, vi har den låten her, den skal vi øve inn på kort tid, ikke sant? Det skal bare skje. Så utfordringen her blir jo, ikke sant, det å få det til å svinge og være tight, for at orkestret jo svært, og de sitter langt fra hverandre, ikke sant? Alle disse menneskene skal gjøre den samme greia. Shit, ass. Det var mange her, ass. Og så det alle de her som skal synge. Ingar. Hkeem. Hei, Hkeem. Hyggelig. Hvilken sang vil du ta først? Jeg tror det blir En som meg først. En som meg. En som meg, bokstav G. Trompeter, kan du synge med tenuto? Dra-ra, do-ri-ra. Skal vi legge de inn på starten også? Som den der signaturgreia? Ja, kanskje. Skal vi gjøre det? Ja. Og så Blanka, unka, unka, unka. Tydeligere rytmikk, selv om det syngende. En, to, ranka, ranka. Jep. Og her skal strykerne ligge og falle ned.
her, så det ligger I bakgrunnen. Ja, det låter superfint. Bare få litt, litt mer av det, for at nå kunne man nesten ikke høre det, eller sånn der ute. Hva synger du der? Det lurte jeg på. Hvilken? Vi skal ta tur til Ibiza. Du en diva, heter en klima. Vi skal ta tur til Ibiza. Orkestret jo ekstremt sånt, hierarkisk oppbygget på en måte at det liksom... En, to, tre, opp. Det dirigenten som bestemmer, og så på hver instrumentgruppe så har de en gruppeleder, ikke sant? Så, så snakker dirigenten selvfølgelig til orkestret, men så det de som tar noen beslutninger. Men samtidig, ikke sant, når du artist, når det en solist med orkester, så det solisten som bestemmer. Så de skal på en måte følge deg. Så det litt interessant sånn at de følger deg, du må selvfølgelig også følge dem. Så, men der blir det en sånn kommunikasjon hvor dirigenten liksom sjekker hva du på med. Og vi tar også uten trompet nå, uten trompet. Skal bare høre litt på rytmikken her. Det jeg jobber med I dag å prøve å samle trådene så mye som mulig. Og få det tight, som en poplåt. For det flyter litt. Jeg må høre solistene bedre. Ja. Jeg kan ta en prat der, så bare be han synge liksom, fra starten. Ja. Ja. Sånn at, ordentlig, sånn at vi hører det. Uff, tydelig for stemmen også. Uff, ja, men det bare å trykke på. Det bare synge. Så de får hørt det, liksom. Neste gang jeg kjører den, så bare ta den fra start til slutt, liksom, hele greia. Ja, det var bare for å... Ja, ja. Du med oss? Det låter superfint. Ja, det jeg. Jeg bare derfor for å komme hit, men jeg skal være med nå. Ja, du vil nå, ja. Perfekt. Vi skal til Bahamas. Skal jeg klikke på deg når du skal begynne med den, eller? Ja, jeg skjønner. Du vet, du kan, ja. Når selve showet kommer, da jeg liksom kommer til å gi 100%. Baby, jeg vet du vil like det, for hun trenger en som meg. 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 Meg, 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 meg. Vi skal ta tur til Ibiza. Vi som kebab og pita. Men du en diva. Heter en klima. Jeg sverger på Gud, jeg kinas. Du minner meg om en Elisha. Du som FIFA. Piqué og Shakira, du min señorita. Ikke la de dra deg ned. Alle de andre hater det. Så la meg ta deg med. Baby, jeg vet du vil like det. For ikke la de dra deg ned. Alle de andre hater det. Så la meg ta deg med. Baby, jeg vet du vil like det. Så du trenger en som meg. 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 Meg, meg, meg. Du trenger en som meg. Du trenger en som meg. Du trenger en som meg. Meg, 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 meg. Har dere det bra, eller er det ikke sånn?